Østegård, og så han treffer med den første langpassningen. Riasson tidlig inn, og da prøver han å skaffe seg plass, og der er Dønnum. Åh, lekkert! Wow, Aron Dønnum presenterer seg på Hampton før det har spilt 3 minutter. Iskaldt! Hvilken ro! Ja, meget godt norsk spill. Flott passning av Østegård, og så kommer det gode løpet i boksen da, fra Aursnes og Strand Larsen. Det gjør at ikke den klareringen blir god nok. Og det kunstverket der da, der har du Aron Dønnum på sitt aller, aller beste. Som treffer dårlig. McGregor, det ropes på hans, og så får du den også. Den rumenske dommer peker på 11 meter. Dønnum peker på hodet sitt, at det er den som blir truffet. Det ser jo også sånn ut på reprisen, at den går i... Du er ikke borti. Eller er han i begge deler? Men nei, McGinn har nær sikker Pinter Selvig der inne på Hampton. Og festen, den er i gang igjen. Slapper den fint. Ja, den er inne! Nå er den i hvert fall inne. Det norske laget slår tilbake. Strand Larsen peker på brystkassa og innkasserer den. Og vi er foran igjen. Fort gjort å sette den mot egen keeper. Ja, så kommer det. Jeg satt med en vond følelse hver gang Scott McTominay gikk ut ved hjørneflagget. Han slår det inn med sånn kraft. Det er vanskelig å forsvare. Og så er vel den sist på Leo Schier i Østegård. Og det er 2-2. Ja, det var fryktelig nær fra Patrick Berg. Stilstudie av denne avslutningen fra Patrick Berg. Bra norsk spill igjen. Oscar Bob. Litt plass nå. Ryerson utvendig. Bob kan gå inn. Og stikker den! Og Sander Berge! Denne! Nei! Har du sett? Patrick Berg, rett i McLean. Men bommer rett og slett på ball. Mer Skottland, mer McGinn. Og den er lur. Armstrong! Oi, oi, oi. Skottland har tatt ledelsen på Hampton. Det var dette de kom for. De skal ta farvel for året. Et fantastisk år for det skotske landslaget. Og de vil jo gjøre det on a high. Og det ser lyst ut. Se på McGinn. Hvilken årvåkenhet. Moi. Ja, bra. Torstvedt. Åh, så er han der klar på å slå den ut. Vi er... Oi, oi. Serverer den til Riasson. Dette gjør han bra. Og så er det innlegg i dag. Ja, det er bra! Åh, så deilig! På bakerste stolpe, Moi Elunussi. Hvor lenge har han ventet på dette 10. landslagsmålet? Det er lenge. Der kom det. 3-3. Det starter med et strålende initiativ fra Kristoffer Vassbakker. Passninger og løpet, det ser ut til å være perfekt. Og Julian Ryerson da, han fortsetter å herje med disse innleggene sine. Se den golfchippen på bakerste stolpe. Eksemplarisk gjennom denne kvaliken der over. Det ender 3-3 på Hampton Park. I møte mellom Steve Clark og Ståle Solbakke. Vi fikk aldri revansjen fra det som skjedde.